Det har vært et meget innholdsrikt kjendisår, og du, min venn, du har oppsummert kjendisåret for oss. Se på deg. Vi starter med årets kjendis, som er... Nei, nei da. Men årets kjendis er vår egen Martin Luther King, nemlig Greta fuckings Thunberg, som har fått hele verden til å tenke at vi ikke kan ture på som det er no tomorrow, vår tids Jesus, rett og slett. Og never forget årets mest episke tale. I should be back in school. How dare you? I should be in school. Altså, jeg elsker det. Og årets antikjendis, vel, jeg savner tida da hun trimmet med tights og lærte oss aerobic, for dette året har hun hamret løs mot transpersoner, homoflagget, og gudene vet hva Carrie Yakesan. P.S. ikke tweet om meg, det orker jeg ikke, det har ikke jeg syke til. Hadde gått. Årets reality-deltaker kommer ikke som noe sjokk, med implantater i huet og ræva, fingrekonkurranse og blowjob-skole tar X on the Beach Steve førsteplassen veldig lett. Love you, Steve. Årets yay må jeg faktisk gi til Morten Hegseth selv, eller i alle fall homoterapi. Tenk at den kjendiskåte drittjournalisten tråkket seg rett inn på Stortinget og sa til Erna, «Hei! Nå hører du på meg. Jeg er stolt, jeg er det.» Årets nei kom da vi ventet på at Solveig Kloppen skulle bade i gullrutenpriser. Men hva skjedde? Lysbryteren i charterfeber vant over Solveig og hennes nydelige døende mor. What the fuck, Norwegian TV people? Årets skandale er Tusvik og Tønnebråk i vinter. Avisene var fulle av debattinnlegg og rasende mennesker som mente at podcastdronningene hadde dritig på draget med både uttale som Fritjof og Jette og hashtag me too. Well played, girls, men Sigrid, this year, do some yoga, baby. Breathe, be yourself, now. Namaste, baby. Over til årets kjendispar, der finner vi min gode, nydelige venninne som ble sammen med selvaste sjaman Durek. Folk klikket når Durek sa barn valgte å få kreft, og at han kan rense vaginer, og da han utleverte pikante detaljer om sexlivet med venninna mi. Altså, Durek, ingen kyster på venninna mi. Det var det vi hadde for i år. Tusen hjertelig takk for følge. Orker ikke å tenke engang på hva 2020 har å by på. Bye, lovers! Altså, for et kjendisår det har vært. It's been a rocky year, it's been inspiring, it's been a lot. Men det har jo vært, det har vært nydelig. Vi har hatt Greta som er ung, nydelig, and she's changed the world. Så må vi jo nevne tross alt Gunnhild og Stordalen som gjorde slutt. Gunnhild og Stordalen. Ja, men, Gunnhild og Stordalen, Gunnhild og Petter heter ja, det. Ja, men hva heter Gunnhild egentlig? Gunnhild heter Constanze. Ja, men tenk så trist da på en måte å hete sånn Gunnhild Stordalen. Ja, men for, Gunnhild ble liksom sånn dronning på en måte. Ja, men sånn, hvis hun plutselig nå skal bytte tilbake til Gunnhild Jensen, så er ikke det like puff, altså, det mener jeg. Det er sant, men vi får vente og se da, vet du, om jeg gifter seg med Jensen eller ikke. Hva tror vi har vært spordommene våre for 2020? Jeg ser for meg enda mer miljøkamp, enda mer reality, så håper jeg jo for min egen del at... Men jeg synes det er så skummelt at Greta Thunberg, de vil reise verden rundt i en seilbåt, og ja, tenk på deg selv. Plutselig så blir det forlis. Ja. Og jeg bare sier en ting, det er at she's fighting the fight, ok? La nå henne få lov til å fly. Jeg tror vi sier takk for mye moro, kjendis Norge. Vi gleder oss til å se hva som skjer i 2020. Thank you.